Så det er dag 3 i Central Kalahari Game Reserve. Pent vær, som alltid skal være. Tenkte jeg skulle ta dere med på en liten kjøretur. Så veien ser ikke så ille ut. Mye sand. Bilen er ganske sandete og støvete. Dekka jobber hardt hvertfall for å få meg fram. Det gjør resten av bilen nå. Blitt litt sånn der nørdete på dekk, så har jeg redusert lufttrykket for å få litt bedre feste og ikke synke så dypt ned. Så der kommer jeg fra. Jeg skal til et sted som heter Bape. Nå først hvertfall. Det er rett bort her, 20 kilometer bort her. Så sett oss inn her. Klatrer inn i bilen. Sånn. Skal vi se her. Da, sånn. Og så fyrer vi opp. Og så på beltet. Skal vi se om vi får til det? Sånn. Oi. Ja, det er fluer her også. Så jeg var på Sade i natt. Har kjørt bortover linje der. Ned der. Og nå er jeg signalpekket. Der! Det er nå. Nå skal jeg bort til Bape. Skal jeg ned dit etterpå. Den gamle GPS'en. Fortell oss hvor vi skal. Den gamle kjørekomputeren. Fortell oss hvor vi har vært, eller hvertfall hva vi har brukt. Så en ting jeg må huske på først er å ta traction control, det er den. Off. Hold den inne, helt til jeg skrur den helt av. Vann, nødvendig. Mange vannpauser. For bevsen å få tidspauser. Og så, skal vi se. Skal vi bare bytte litt grep her. Der nede har vi den måleren som bekymrer meg mest. Jeg vet jeg har nok fuel. Men den nåla beveger seg veldig fort. Så jeg startet med 160 liter diesel. I fjor så brukte jeg 125 liter på å komme gjennom her. Så traction control off, og traction control off. Da skal vi ta oss og kjøre litt rundt. Skal vi se om jeg greier å kjøre med en hånd. Jeg tror ikke det er noe lov mot det her. Jo, siste ting. Vi må tegne speilet. Litt trangt. Ja. Da er vi klare. Da skal vi ta oss og kjøre litt og se hvordan det ser ut her. Selvfølgelig 4x4. Og det trenger man virkelig her. Så snittfarten min de siste 5 timene har vært 25 km i timen. Grunnen til det er at bilen må jobbe litt for å grave seg gjennom. Det er ikke så mange dyr å se langs veien, men det er mange spor etter dyr å se. Forbruksmeteret ligger på konstant maks. Det går bare opp til 3 liter per mil forbruk, og der ligger det maks. Når jeg kjører landevei med den bilen her, så bruker den 0,9 liter på mila. Nå ligger jeg på 3 liter eller mer. Ikke mye folk å se. Jeg har ikke møtt noen folk i dag. Klokka er 12:30 nå. Og flere fluer igjen. Greit at vi jaga de ut. Heldigvis er det ikke så mange når den beveger seg. Thank you.
varmegrader nå. Varmeste dagen hittil I år hadde jeg I går på ettermiddagen, sånn 4.50, så var det 41 grader. Så det var greit å stoppe og sette opp camp. Så var det vel 26 grader klokka 9 på kvelden I går. Akkurat her så var det fin sand å kjøre på, ganske hard. Noen steder så, ja, litt sånn kvister som står litt nærme veien, og litt dumper, ja. Kjører litt saktere da. Mens andre steder så det sånn at andre biler har skikkelig gravd seg ned og laget spor. Man kjører 30 km I timen, men I snitt så blir det 25 cirka. Bussen står ganske nær på bilen, derfor står jeg ut bilen. Så det ikke helt enkelt med en hånd. Så det mer enn nok å følge med på når en kjører her I hvert fall. Så det regner med at det blir en natt til I sentral Kalahari. Og deretter så tenker jeg skal finne meg et hotell I nærheten av et sted som heter så mye som Hu Kunzi. Og deretter så blir det et par netter I noe jeg nesten ikke kan uttale, Kalahari Transfrontier Park, hvor vi da har Botswana her oppe. Så har vi Sør-Afrika her, og så har vi Namibia her. Så et av målene mine Union's End, hvor de tre landene har en trelandsgrense. Da skal jeg komme meg litt videre. Og det å se seg selv I speilet. Det ser ingenting her I. Men nå skal jeg komme meg videre.